Ja, velkommen til litt Battlefield 3-spill. La oss se hva vi finner for noe her, da. I'll say again. Da er vi på inspeksjon igjen for å arrestere campere. Die fucking. Fuck do you get from you piece of shit? Fuck, look at that fucking camper. Look at that. Fuck you, a British inspection. Oh.